Hva er klokken? Vi må ha falt ut av tiden. Iblant skjer det med kvinner at de faller utenfor. Deretter finner de ikke tilbake. Tiden har bare sprunget forbi dem, forlatt dem. Likevel fortsetter den å skynde seg foran ansiktene deres, foran kroppene. Jeg mener, hvordan kan tiden både være her og samtidig ha opphørt fullstendig? Hvorfor ser vi tiden gå i ansiktene våre, men ikke i livet vårt?